Vil du se noe helt fantastisk? Dette er Vanish Oxy Action Multi. Det får flekkene til å forsvinne helt. Det er helt utrolig. Her er vår kjære prøvekanin Line. Så skal vi vise dere hvordan Vanish Oxy Action Multi klarer mirakuløst å fjerne disse flekkene. Det sitter djupt inne i tekstilet. Ok, nå skal vi teste produktet. Vi skal bruke ketchup, kaffe og juice for å lage en megastor flekk som Vanish Oxy Action Multi skal fjerne på et blunk. Ok, vi begynner først med kaffe. Tømmer litt av det på nå. Og se den flekken der. Og ikke nok med det, nå tar jeg min dose ketchup. Det var en skikkelig god dose med ketchup også. Og nå skal vi ha på juice. Ja, det er appelsinjuice. Og alle vet jo hvor vanskelig det er å få av klærne. Uff, det var en forferdelig flekk. Ok, nå må du smøre det godt inn i tekstilet. Se den flekken. Ok, nå skal vi se hvor kraftig Vanish Oxy Action egentlig er. Se her, enda et mirakuløst, perfekt utført arbeid av Vanish Oxy Action Multi. Hva synes du om arbeidet til Vanish Oxy Action Multi på klærne dine, Line? Det her er fantastisk. Men det er nok ikke det. Det er at det er en ufattelig kule overraskelse oppi boksen. Det er en skei! Kunne du tenkt deg det er en rosa skei oppi? Så du kan ta alt vaskepulver du vil ut av den med. Det er så kult! Oi, jeg søkte kaffe på den nye tekstilsofaen min. Men fortvil ikke, for jeg har akkurat kjøpt den nye Vanish Oxy Action Spray, og den er fantastisk. Spray på litt Vanish Oxy Action Spray, og vent i 5 minutter før du tørker det av. Etter 5 minutter er resultatet vanvittig fantastisk med nye Vanish Oxy Action Spray. Er du som meg og er helt betatt av Vanish Oxy Action Spray, så ring nummeret som kommer opp på skjermen. Stol på rosa, sitter vel til flekkene.